Klar. En. To. Kjør! Ja, det gikk bra det, og vi i gang med K2 Works løp. En orkan og Kaja Buskov hadde jo da en start på 1640 meter og har naturligvis et stort forsprang til å begynne med. Vi får se om Kaja kan klare å holde unna for de andre. Det nummer to Valencia av Bergli og Mari Gunnarsen da, som kjører i denne grønne drakten, som holder sin klare andreplass i øyeblikket. Så kommer nummer tre, Mariedals Nakapo med Stina Vikeby, på tredje, men bakfra jager fire Surprise, som hadde 20 meter tillegg på Mariedals Nakapo. Og nå nummer fire Surprise og Andreas Vassberg opp i rygg på nummer tre, Mariedals Nakapo. Men det Orkan som leder. Han blåser unna i tet. Orkan har en åttende plass så langt, bare startet én gang denne sesongen. Var ute i to løp i fjor. Det går bra nå i øyeblikket for nummer én Orkan, Kaja Buskov. En av fire søstre som kjører løp her i dag, kommer fra Skjeberg utenfor Sarpsborg. Og det har vært en veldig god dag for Østfold her, så kanskje kan det bli en ny seier her. Vi får se, for Mari Gunnarsen prøver seg bakfra med nummer to, Valencia av Bergli. Og så det fortsatt et stykke ned til nummer tre, Mariedals Nakapo, og nummer fire, Surprise. Nummer en, Orkan, har fortsatt et stort overtak, Kaja Buskov. Har jo sin hjemmebane på Kala, der BBS Sugarlight, årets vinner av Oslo Grand Prix, også får sine daglige treningsdoser. En Orkan, det en 150 meter. Hun snur seg nå, Kaja, lurer på hvor de andre blitt av. Det bare å kjøre på. En runde igjen nå for Kaja og Orkan. Det Valencia av Bergli som fortsatt holder anplassen for Mari Gunnarsen. Hjemmebanens Mari Gunnarsen. Og så har vi en ny Østfold-jente da, Stina Vikeby med Mariedals Nakapo. Går lengre bak sammen med Surprise og Andreas Vassberg. Vassberg jo et veldig sterkt navn innen travsporten. Kanskje kan Andreas bli en ny toppkusk, akkurat som Ove og Svein Ove. Snart midt i nest siste sving nå, Orkan, nummer to i Valencia av Bergli, på annen plass. De nærmer seg litt bak nå, nummer tre, Mariedals Nakapo og fire Surprise. Stina og Andreas, de kjører sammen og får derfor også opp farten sammen. I første omgang så jakter de på nummer to, Valencia av Bergli. Nummer en, Orkan, fortsatt i en stor ledelse. Det har vel kanskje blitt litt mindre ledelse nå, men fortsatt så Orkan ganske langt foran i dette løpet. Dette jo da det siste løpet som går her i dag blant de vanlige ponyløpene, før vi skal sende i gang to rekrutteringsløp etterpå. Og nå Kaja midt på siste bortre langside. Har fortsatt et stort overtak ned til nummer to, Valencia av Bergli. Det stadig noen lengder ned fra Valencia Bergli ned til tre Mariedals Nakapo og fire Surprise, som fortsatt ganske jevne. Det nok mange spente foreldre fortsatt som venter på sine håpefulle når de nå på den siste bortre langsiden. Og det har fra første stund vært nummer en Orkan og Kaja Buskov som har ledet dette løpet. Hadde jo da et godt forsprang ned til de andre, men det som overbevisende at hun har holdt dette forspranget på en veldig sterk måte, og Orkan kommer nå inn i siste sving og har et stort overtak til nummer to, Valencia av Bergli. Det fortsatt 10-12 meter ned til tre Mariedalsen, Nakapo og Stina Vikeby på tredjeplass, og rett bak der Andreas Vassberg og fire Surprise. Nå det snart midt i siste sving for Orkan og Kaja Buskov, som leder med en
halv sving faktisk ned til nummer 2 Valencia Bergli, som også har gjort et veldig fint løp så langt. Og jeg må jo også si at de som sto på de lengste tilleggene, Marie Dahlsen av Capo og Surprise, har gjennomført på en bra måte. Og sånn som det ser ut nå, så kan dette bli en kamp om andreplassen faktisk, hvis ikke Mari Gunnarsen klarer å holde unna da med Valencia Bergli. Da har nummer 1 Orkan rundet den siste svingen, har snart bare oppløpet igjen, og det er fortsatt i stor ledelse nummer 1 Orkan. De skal ikke ta noe for gitt, for det er mye som kan skje på et oppløp, men akkurat nå så ser det veldig lyst ut for nummer 1 Orkan, som fortsatt har en 50-60 meter ned til 2 Valencia Bergli. Det store forspranget har jo skrumpet inn en god del, men nå er du snart i mål, Orkan. Vi får se om det holder til mål. Det ser bra ut, men er kanskje litt sliten nå, Orkan. Det er jo går jo 1640 meter, så det er jo en lang distanse, men er fortsatt langt foran konkurrentene. Så begynner han å stoppe opp litt nå. Nå må du prøve å skjerpe hesten, Kaja, og det synes jeg du gjør veldig bra. Og så begynner de å klappe også for nummer 1, Orkan. Orkan som er på vei mot seier. Thea på 8 år, søsteren til Kaja, hun står på seremoniplass og venter på å dele ut rosett. Gratulerer Kaja Buskov fra Skjeberg. Nummer 1 Orkan blir vinneren i det 12. løpet. 2 Valencia Bergli gjør et flott løp. Mari blir nummer 2. Rett i hæla på den kommer 3 Marie Dahlsen av Capo og Stina Vikeby. Og like bak der Andreas Vassberg med Surprise. Veldig fint løp alle sammen, og best i dag, det var Orkan og Kaja Buskov. Ordentlig sånn familietriumf dette her altså. Nå går altså da Thea på 8 år imot søsteren og skal være med å dele ut rosett. Thea som har BB Sugarlight som favorithest, fortalte meg det i stad. Og det blir seierstekken fra K2 Work til Kaja som kjørte dette flotte løpet. Skal vi få opp Kaja her også, så høre litt med henne hvordan hun syns dette var. Det er nok stas å vinne på ponylandsleiren. Og her kommer lille Orkan. Han gikk som en vind, og seier ble det. Han gikk som en orkan, sier Thea. Og så skal Sanna overta og holde litt på hesten, og så kommer hun med raske ben, Kaja Buskov, og så blir hun gratulert. Og så kommer hun opp her. Du, Kaja, nå skal vi se litt på han der kameramannen, han raringen der. For det er en kar som har tatt bilder av mange kusker. Du, først, Kaja, hvor gammel er du? 8. 8 år. Hvor lenge har du holdt på med pony? Siden jeg er født. Aha. Du, er det sånn at du elsker ponyer? Ja. Ja, det er jeg sikker på. Du, hvor moro er det også å kjøre Orkan? Veldig morsomt. Du trener den også? Ja. Hva er som er mest moro med Orkan? Er det å kjøre løp? Ja. Hvor moro er det å vinne på en sånn en dag som dette her? Jeg så du satt og snudde der når det var en runde igjen. Lurte du bare på hvor de ble av? Ja. De kom jo aldri. Nei. Er det første seieren din? Ja. Åh, og så ventet du til denne ponylandsleieren når du endelig fikk seieren. Var ikke det moro? Jo. Du, dere er 4 søstre som holder på med ponnier. Det må jo være litt moro. Ja. Har dere sånn intern konkurranse om hvem som er best, eller hjelper dere hverandre? Vi hjelper hverandre. Ja, det høres bra ut. Var det ikke litt moro at det var Thea som var med og delte ut premie her? Jo. Hva skal du gjøre nå etterpå? Skal du være med på premieutdeling og sånn etterpå nå da? Ja. Gleder du deg? Ja. Gratulerer med seieren, og så må jeg bare si at du kjørte et kjempebra løp. Gratulerer. Tusen takk. Det sa altså Kaja Buskov fra Skjeberg, som har vunnet K2 Works løp med Orkan. Og Orkan, han ser ut som han synes dette er helt greit. Han får nuss av matbord, og her er det bare velstand. Da gratulerer vi så mye, Orkan og Kaja Buskov